I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du tar et bilde på mobiltelefonen din eller på iPaden din, lagrer det lokalt, og så overfører det til OneDrive, slik at du kan bruke det på datamaskinen din. La oss se, vi tar et bilde. Så trykker jeg på bildet. Legg merke til nå oppe til høyre, der har vi en pil opp. Jeg trykker på den. Så velger jeg tjenesten jeg ønsker å dele med. Jeg kunne sendt den som en melding, jeg kunne sendt den som en e-post hvis den ikke var for stor. Men nå skal jeg bruke OneDrive. Trykker jeg på OneDrive, da er det viktig at man er logget inn. Jeg går videre til filer. Jeg har mange forskjellige mapper på min telefon. Jeg velger å lagre den her nå i OneDrive under bilder. Og så trykker jeg på last opp her. Nå ser dere på toppen at nå går progresjonsbaren sånn, og nå er den ferdig med å laste opp dette her. La oss nå gå over til datamaskinen og se om vi finner bildet. Da har jeg logget inn på portaloffice.com, gå på OneDrive, og som du husker så lagret jeg i mappen bilder. Jeg går nå og sorterer etter hvor gamle bildene er, og for 11 minutter siden så tok jeg dette bildet. Da kan jeg klikke på det for å se hvordan det ser ut. Men jeg kan også nå velge å trykke på last ned. Så hvis jeg trykker på last ned her oppe på toppen, så lastes den ned automatisk til nedlastinger. Så når jeg går på nedlastinger her nå, så ser jeg at jeg har lastet ned til datamaskin det samme bildet. Og det kan jeg nå flytte over i det programmet som jeg ønsker å bruke dette bildet på. Vit også, hvis man har lagt til et tillegg for OneDrive på den gammeldagse filbehandleren sin, så kan man gå på OneDrive her, så gå inn i mappen bilder som jeg laget i, og så kan jeg igjen gjenfinne bildet direkte der.